Yes, velkommen tilbake til Adas verden. Woo! Med meg, Ada Penny Jane, som er mitt artistnavn, og jeg er jo på en måte blitt YouTuber, og det er jeg veldig stolt av, og det er veldig gøy, for jeg elsker å lage videoer, og jeg elsker å liksom drive med et filmkamera, filme og være kreativ, og ta bilder og lage videoer, og det er veldig kreativt, ikke sant? Jeg kan gjøre hva faen jeg vil. Altså, jeg bare har et filmkamera, så kan jeg nesten gjøre hva faen jeg vil. Jeg kan finne på så mye gøy og lage så masse bra videoer, bare ut av at jeg har liksom den der Movie Maker, den der Windows Movie Maker og et kamera. Så kan jeg bare gjøre så jævlig mye rart, bare bruke fantasien og kreativiteten min. Jeg er en veldig kreativ person. Og liksom, ja. Og i går så skrev jeg en ny låt, og den ble jeg veldig, veldig fornøyd med, og den heter Jeg elsker deg, og den handler om en dame som jeg kjenner, som jeg ikke kommer til å si til noen hvem den handler om, fordi det er hemmelig, det er min hemmelighet, og bare min, og jeg elsker den personen, det er derfor den heter Jeg elsker deg, og alltid alle låtene mine er helt ekte og helt sant, og låtene mine betyr jævlig mye for meg, det kommer rett fra hjertet, og jeg skriver for å få ut vanskelige følelser, eller for å liksom virkelig bare capture the moment når det er noe skikkelig bra som skjer, eller det er noe skikkelig spesielt og vakkert som skjer. Eller en vakker følelse, en vakker person jeg har møtt, en vakker sånn personlighet, det trenger ikke være vakker bare utseende, men liksom interessant person jeg møter, så kan jeg ofte skrive på den personen. Og jeg skriver med en gang jeg liksom bare får inspirasjon, og jeg får ofte inspirasjon når det er liksom en person jeg har møtt, eller en situasjon jeg har vært i som har vært veldig spesiell for meg, eller sånne ting, som påvirker meg veldig sånn følelsesmessig, liksom. Og i går så lagde jeg en video om og liksom fordi jeg hadde egentlig tenkt at denne videoen skal handle om en ting som jeg brenner veldig for, og det er liksom fordi jeg er ikke tynn, jeg er artist, jeg er kvinnelig artist, men jeg er jeg jente eller er jeg dame? Er jeg jente? Jeg føler meg egentlig mest som en jente fortsatt. En gang så blir jeg en dame. Men jeg er over 29, så jeg er 34. Jeg er født 19. i 286. Så yes, yo, yo, yo. Woo. Men hva skal jeg si? Jeg er plus size. Jeg bruker størrelse 54 eller 52-54 i t-skjorte og 54 i bukse. Og liksom jeg er plus size. Men jeg er ikke jævlig svær, altså jeg ser større ut på videoene, jeg ser mindre ut i virkeligheten enn på videoene. Og det er litt sånn der, faen, liksom ser så jævlig stor ut, men det er i forhold til Taylor Swift og Selena Gomez, Lene Marlin, Avril Lavigne, alle disse artistene som liksom er så tynne, og jeg elsker alle de jeg nevnte nå. Det er artister som jeg elsker med hele mitt hjerte, men det er bare eksempler på at alle artistene, de kvinnelige artistene, det er nesten så de må være så tynne for å få platekontrakt. Og da er det noe gærent. Fordi det er ikke normalt. Og liksom, det er noen som er naturlig tynne, men alle er ikke naturlig tynne. Og det er ikke bra å sulte seg. Og kaste opp sånn som mange gjør, begynner med å få spiseforstyrrelser. Fordi de føler at de må se som Taylor Swift. Og jeg elsker Taylor Swift med hele mitt hjerte, det er ikke det. Det er bare at når alle de kvinnelige artistene er så tynne, så er det mange jenter som ser på det og føler shit, og jeg er litt større enn det, da er ikke jeg bra nok. Jo, man er bra nok selv om man er større enn det. Fordi alle plus-size kvinner og jenter vet at jeg er her. Ada Penny Jane, to the rescue. Jeg er her, og jeg har kommet for å bli. Og jeg har tenkt å bli en kjent artist. Og jeg kommer til å fortsette å være plus size, og jeg skal faen meg kjempe for de plus size
jentene og damene som føler de ikke har en plass i samfunnet i dag på grunn av hvordan samfunnet sier at en kvinne skal se ut. Ikke bra. Samfunnet sier sånn, hvis en kvinne eller jente ikke veier 50-60 kilo, så er hun ikke bra nok. Det sier alle reklamene, alle modellene, massevis av artister, masse kultur og musikk og greier som gjerne unge folk følger med på. Og masse greier i samfunnet sier, er du ikke tynn som jente og dame, så er du ikke bra nok. Og det må vi få en slutt på. Fordi man er bra nok som man er, faktisk. Og liksom, jeg elsker jo tynne jenter. Jeg synes det er vakkert å se på. Og så, jeg er bifil. Jeg liker både menn og damer som kjæreste. Jeg kan ha både en mann og en dame som kjæreste. Mann eller dame, bare en person med gangen. Eller jeg vil gjerne, hvis jeg finner en type eller dame nå, så vil jeg gjerne finne den riktige. Og liksom gjerne gifte meg etter hvert. Og sånne ting. Men jeg skal ikke ha barn da. For jeg vil være fri. Og jeg vil ikke ha det ansvaret. Og jeg vil ikke liksom vie livet mitt til et barn. Jeg vil vie livet mitt til musikken. Og en av de tingene jeg skal kjempe for er liksom at pluss-size jenter og damer er faen meg akkurat like bra som de tynne. Og jeg elsker tynne jenter, så det er vakkert. Altså jeg blir forelsket i... Min type dame er pen, vakker i ansiktet. Hvis hun er tynn, eller hvis hun er liksom... Hvis hun er sånn Taylor Swift, Selena Gomez shape, så er det ofte den type dame jeg virkelig kan falle for, for jeg synes det er utrolig vakkert, og utrolig skjønt og nydelig. Og jeg har veldig stor rumpe, ikke sant? Magen min er ikke så stor, men liksom jeg har store pupper og stor rumpe. Og liksom jeg går sånn, puppete sånn, og så går inn sånn, og så går ut sånn. Og det er veldig sånn typisk dame. Men sånne damer som jeg liker, det er sånne nesten sånn, litt sånn modellaktig, sånn som det, sånn som jeg faller for. For jeg synes det er så nydelig. Men det jeg tenker da, er at hvor mange er det som egentlig ikke... Hvor mange er det som egentlig kjemper for de plus-size-jentene sin sak? Plus-size som meg. Hvor mange er det som kjemper for den saken? Og hvor mange artister er det som står i musikkvideoer er plus-size? Det er meg, og det er sikkert noen flere, men det er faen meg ikke nok. Og... Ja... Jeg vet ikke om jeg blir hørt, men jeg har tenkt å fortsette å si det. Og det er nok av folk som kjemper for de tynne. Det er nok av stemmer som sier at de tynne er de beste. Det er ikke nok stemmer som sier at plus-size er akkurat like verdifullt og akkurat like bra. Det er en av grunnene til at i går den andre grunnen var at jeg ble veldig inspirert av en vlogg som jeg så på YouTube rett før. Og da ble jeg inspirert til å ta på meg undertøy, hvitt undertøy, og gå rundt og ta bilder, og bare, hei. Fordi liksom, jeg vet ikke, jeg er stolt av meg selv, jeg synes jeg er vakker, jeg har alltid vært vakker, jeg kommer alltid til å være vakker, og det har jeg alltid satt veldig pris på. Fordi veldig ofte så har det vært det eneste jeg har hatt. Jeg har hatt et jævlig vanskelig liv. Nå har jeg det jævlig bra, fordi jeg har kjempet meg ut av dritten. Men jeg har hatt et jævlig vanskelig og spesielt liv. Og liksom, ofte så er det eneste jeg har hatt, utseendet mitt. Og det har jeg satt veldig pris på. Men jeg er plus-size. Og så tenkte jeg sånn, jeg er plus-size. Jeg kan faen meg være i undertøy på en video, på en musikkvideo, sånn demovideo, sånn, for jeg spilte inn den låta jeg skrev i går. Jeg elsker den låta. Og så
var det til liksom tilfeldig-ish. Fordi jeg tror på at ingenting er tilfeldig. Jeg tror på at alt er meningen. Og jeg tror på Gud. Og for jeg begynte å gå til hvitt undertøy, så tenkte jeg sånn. Så begynte jeg å ta bilder, og så fikk jeg så lyst til å filme. Så jeg meg selv, så følte jeg sånn, jeg var skikkelig in the zone. Jeg var skikkelig klar til å bare filme en video. Og jeg elsker deg, og det er nettopp skrevet. Og jeg elsker deg i undertøy, liksom. Det illustrerer ganske mye. Både det at man føler seg liksom, man føler seg så avkledd, liksom, fordi man gir så mye av seg selv til den personen man elsker, og man liksom, ja, man står bare der og bare, hei, liksom, dette er meg. Og jeg kan faen meg være i en video selv om jeg er plus size. Og jeg kan godt klippe inn litt av videoen. Jeg ser ikke forferdelig ut, jeg ser helt fantastisk ut. Og det er mange fantastiske plus-size-jenter og damer som ser helt fantastiske ut. Og jeg tenkte å fortsette å kjempe for deres sak.